Jeg hadde gledet meg lenge til å komme, og når jeg kom inn så tenkte jeg, jeg var jo egentlig litt sånn ensom rektor. Jeg tror ikke det er noen andre rektorer her. Nei. Men det er mange helsesøstre, og det, vi samarbeider jo om de samme ungene. Så det er veldig... Så jeg følte meg ikke alene når alt kom til alt. Jeg skal si litt om hvordan vi samarbeider på våre skoler og i våre kommuner. Bodø kommune, det er en kommune med 51 000 innbyggere. Og det er ca. 6 000 elever som går i grunnskolen. Vi har 24 skoler. Det minste, det tror jeg det er 9 elever på. Og den største, den er 750 på. Så det er ganske stort spenn. Så vi har alle muligheter. I Bodø kommune så hadde det vært satset på skolehelsetjenesten de siste årene, blant annet med ekstra stillinger. Når jeg begynte på Mørkvedmarka for 11 år siden, da hadde vi 60% stilling. Nå har vi 140. Men det er kommunen som har satset på det. Med påtrykk fra både skolehelsetjenesten og skolene selv. Hovedoppgaven til, har vært å utarbeide et likeverdig tilbud for elever i grunnskolen. Nå er Bodø på normtall på alle skolene, så det er veldig bra. Og så er det å opprettholde og videreutvikle det tilbudet som er viktig. På skolen som jeg er rektor, det var i det bildet der det var og tok i skolegården i forrige uke, vi har hatt mange dager med fin vær. Så det var ikke for å skryte, men det var sånn vær. Jeg trengte ikke å redigere det noe. Det er 440 elever på våre skoler, og jeg sa 140% helsesøsterstilling, og det betyr at vi har helsesøster på skolen hver dag. Og noen dager har vi to helsesøstre der. Og ungene, de vet hvem helsesøstrene våre er. Vi har åpen dør. Helsesøstrene har åpen dør, sånn at ungene kan komme innom helsestasjonen. Og de er lett tilgjengelige, for de er i et bygg i skolegården vår. Så de er lett tilgjengelige og lett å få tak i hvis det skulle være noe. Jeg måtte ta med det bildet der, for at, i hvert fall sånn som når jeg gikk på skolen selv, så var helsesøstra, det var jo hun som stakk. Det var jo ikke noe, det var jo den relasjonen jeg hadde til helsesøster. Jeg var ikke og spurte om mange andre ting. Men på våre skoler og i Bodø, så vet ungene at de kan snakke med helsesøster om mange ting. De kan snakke om mobbing, om å være trist, om kropp og om helse og... Så mamma og pappa går de fra hverandre. Alle de her sirklene som står her, det kan de snakke med helsesøstre om. Og bekymringer, ikke minst. Og det vet elevene, og det er veldig bra. Og da, vi er veldig glad for at vi har kommet dit, at helsesøstre, det er ikke bare hos og stekk. Var det noen av dere som kjente dere igjen med hos og bare stekk? Ikke nå lenger, håper jeg, etter de nye retningslinjene. Forutsetningen for det god kvalitet som vi tenker, det er at det er avklarte roller. Og at vi snakker sammen, det var jo du også inne på, at man har god kommunikasjon, skole og helsesøster, det er kjempeviktig. Hvis ikke, så får man ikke til. Og så synes vi også det er viktig at helsesøster er i miljøet, sånn at man kan være der ungene er, og være der pedagogene er, være i skolemiljøet, sånn at de vet hva de snakker om, og møte ungene ute og inne i skolemiljøet. Der er våre helsesøstre, hun Helene og Hilde. Hun Helene er her i dag, sett litt lenger baki her. Så var gledet seg til at jeg skulle fortelle og vise hennes skilt. Nei. Så dere hører, vi har en god tone.
De tilbudene som vi har, eller den, de samarbeidsarenaene som vi har, tenkte jeg skulle bare si litt om de på vår skole. Vi har et lavterskeltilbud som vi, heter, som vi kaller for NOA. Og NOA, det betyr, hvis dere har lest bibelhistorien, så var jo Noas ark plass til alle, uansett. Og så derfor er det navnet. Vi har et møte minst to ganger i måneden. Og det som er litt viktig, det er at alle sammen som jobber i skolen, og foreldrene kan komme med saker. De melder fra om saker som vi skal ta opp i det tverrfaglige teamet. Der er helsesøster, der er PPT, der er miljøterapeut, SFO-leder, inspektør og rektor. Og av og til så kommer foreldre også inn dit for å få belyst noe som de lurer på, eller som er vanskelig hos dem hjemme. Vi har et hovedkriterie som alltid skal være, og det er at foreldrene skal alltid ha gitt seg et samtykke til at saken blir tatt opp i NOA. Det som også er viktig, er at, det at i det tverrfaglige teamet så har vi litt ulike vinkling på ting, og vi ser det fra litt ulikt ståsted. Sånn at vi drøfter hvilke tiltak kan vi sette i gang rundt det her barnet for at det skal bli best mulig. Og sette i gang de tiltakene, og så har vi obligatorisk oppfølging og evaluering etter en viss periode. Og vi prøver ut, og hvis det ikke funker, så finner vi nye tiltak. I fjor så var det ganske mange foreldre som var inne om. Og det kan være ofte så er det hvis de har gått ifra hverandre, en vanskelig situasjon, psykisk syke foreldre som trenger litt hjelp for at ungen skal bli sett enda bedre, eller trenger litt hjelp selv. Så det kan være mange ting som kommer opp i dine NOA-møter. Vi vet ikke alltid helt hva vi går, hva som skjer når vi har NOA-møter. Og det skal vi skal ikke vite alt heller, før vi kommer dit. Så har vi PIS-gruppe, som er skilsmissegruppe for barn i skolen. Og det er, vi har det tilbudet på tredje trinn hos oss. I fjor så var det 18 elever som, og foreldre som ønsket å være med på det, så da var det en så stor gruppe at vi måtte dele den i to. Men det er veldig bra at foreldrene melder på og synes at det er et godt tilbud, fordi tilbakemeldingen som kommer, de er veldig fornøyd. Så det er kjempebra. Litt av suksesskriteriet der, det har vært at helsesøster har samarbeidet med en fra skolen. Så på de PIS-gruppen så er alltid helsesøster der, og så er det en fra skolen også. Enten en miljøterapeut eller SFO-leder, som kan følge opp barnet i det daglige, hvis man får noen reaksjoner. Det tilbudet der etterspørres gjennom hele året, og vi har av og til så må vi ta inn noen fra 4. klassen, for at mamma og pappa gikk ifra hverandre i løpet av sommeren. Sånn at noen ganger så fraviker vi litt ifra at det var et tredjeklassetilbud. Så har vi jobbet mye med psykologisk førstehjelp i lag. På 5. trinn så er det klasseundervisning med psykologisk førstehjelp. Vet alle hva psykologisk førstehjelp er? Det var mange som nikket, og noen som ristet litt. Men det handler om, egentlig om å rydde i tankene. Og da er det en sånn hand med rød og grød, så skal man prøve å i stedet for røde tanker som er negative tanker, skal man prøve å snu dem til grønne tanker som er de positive tankene. Så ungene de lærer fort det der med handa og vet at det er flere muligheter. Det er ikke bare en negativ tanke som skal få lov til å utkonkurrere alt. De grønne tankene skal få lov til å ta overhånd. Men noen de må lære det. Og det funker veldig godt. Den hjelper handa, den er på klasseromsdøra også, sånn at unger blir påmint det
etter at helsesøstre har vært og hatt opplæringen. På våre skole så har vi ganske mange miljøterapeuter. Vi har 7 miljøterapeuter, så vi har 1 på hvert trinn. Og det har vært en styrke hos oss som vi kan, som er på en måte både skolens og helsesøster litt forlenget arm, som kan vi følge opp i skolesammenheng. Vi jobber jo for barnets beste, for å hjelpe både elever og foreldre til å mestre hverdagen. Vi bruker jo alt. Hvis jeg får en telefon fra en bekymret mamma, eller en pappa som er litt sint, eller uansett, så spør jeg alltid om, er det greit at jeg diskuterer det her med helsesøster? Og sammen hvis helsesøster får en telefon ifra noen foreldre, så spør hun, det her tror jeg det er lurt at vi informerer skolen om, er det greit for deg? Og sånn, så har vi sjekket vi ut at foreldrene synes at det er greit. Og det tror jeg også er et sånn suksesskriterie, at vi alltid gjør det. Det blir en fast rutine hos oss. Sånn at vi kan diskutere alle de sakene fritt. Og det tenker jeg vi er veldig viktige. Og det med å informere, hvis helsesøster vet en ting om, la oss si at pappaen har fått diagnosen bipolar lidelse, og vi ser at ungen på skolen er fryktelig lei seg, og så er han glad, og så vil han ikke fælte han pappa. Og da er det jo kjempeviktig at vi vet om det. Det er ikke alltid at det er like greit for de foreldrene å si fra om det, men det er kanskje lettere å si fra til helsesøster, eller at mammaen sier fra at nå er det vanskelig hjemme fordi at mannen min er blitt syk. Men da er det kjempegreit at vi kan utveksle den informasjonen med hverandre når vi har klargjort det med foreldrene på forhånd. Hos oss så er helsesøster en del av skolen. Nå begynte det med at helsesøster og skole skal samarbeide, men hos oss så er helsesøster, de er med på det meste. Jeg tror ikke vi har hatt noen førskoledager i november der helsesøstrene ikke har vært med. Og det er helt naturlig. Når jeg tar laget innkalling et halvt år i forveien på da blir det førskoledag, så er det alltid, så er det implementert at helsesøster skal være med. Og på skolestart, selvfølgelig skal helsesøster være med på skolestartdagen og vise hvem hun er. Sånn at både foreldrene og elevene vet hvem som er helsesøstra. Når vi har FN-dag, så må helsesøstra også lære alle sangene til FN-dagen på fellesarrangementet da. Men det er veldig koselig og veldig fint for elevene å se at helsesøstrene også er med. Vi har Bli med-dans, som sikkert mange andre. Er det noen ut av dere som har prøvd årets Bli med-dans? 2! Men da synes jeg dere kan gå på NRK Super og så prøve dere. Det er på neste fredag kl. 12, så skal alle skolene i Norge danse der. Og jeg håper at alle de som er skolen, hvem er skolehelsesøstre? Du tørde ikke å rekke opp hånda. Men jeg håper at dere 12 neste fredag, at dere kan danse, Bli med-dansen i lamme elevene i skolegården. Men det var veldig vanskelig i år. Så jeg må ha en intens øving til fredag. For jeg klarte ikke den på hverken første eller andre forsøk. Men det var en utfordring til de som er i skolehelsetjenesten. Helene, gleder jeg. På elevrådsmøter så er det også naturlig at helsesøster er med, ikke på alle møtene, men på noen møter i løpet av året. Og når man har en god dialog og møtes ofte, så er det veldig greit å gjøre de avtalene nå. På foreldremøter så er det også naturlig at helsesøster er med. Og det er helsesøstrene hos oss. Og fortell hva de gjør spesielt akkurat på det trinnet.
Alltid når det første klasse, så det å si hva de kan bistå med, og hva de kan hjelpe foreldrene med, for å hjelpe ungene til å ha det enda bedre. Og selvfølgelig når vi har sosiale arrangement på Mørkvemarka, så helsesøster en naturlig del ut av julebord og blåtur og det meste. Men det, og sånn blir det når man jobber tett. Så er det skolestartundersøkelsen, som nå hørte jeg var førsteklasseundersøkelse. Jeg har lært litt i løpet av dagen også. Men jeg føler jeg har vært gjennom mange nye retningslinjer, men jeg kjenner mye igjen. Fra min eldste datter, som 27 år, fra jeg var på helsestasjonen med henne, så kjenner jeg ganske mange ting igjen. Både om amming og om vekt og det meste. og helseopplysninger og vaksinasjoner, hun er jo enda den som stekker. Men ikke bare det. Og det tenker jeg er viktig. Vi har våre lovverk og våre retningslinjer på skolen. Og vi har, du nevnte paragraf 9a, som er en ganske, som ble revidert og kom inn i ny drakt, der skolen har en mye større aktivitetsplikt enn tidligere. Og der er jo også det naturlige å samarbeide med helsesøster. Fordi at av og til så tar noen ut av disse sakene tar litt tid. 7. klasse jente, som hvis man begynner å rulle opp en mobbesak på 7. klasse jente, som vi ikke har fått ordentlig taket på før, så kan det være helt ifra det som skjedde i barnehagen. Det vet dere sikkert. Men der er også en arena som det er veldig naturlig å bruke helsesøster også. Andre utfordringer med elev, hvis vi har noen elevsaker, foreldre som trenger støtte og hjelp, så er helsesøstrene der. Jeg håper jeg har fått frem nå at vi samarbeider tett, og jeg håper at alle sammen går hjem og sier til sin rektor at vi må få til det her i lag. For det går begge veier. Det er viktig at helsesøstrene er litt pågående, og det tror jeg det står i de nye retningslinjene nå, at man skal ta initiativ. Så hvis ikke rektoren din gjør det, så må du gjøre det. Nå står det 1 minutt igjen. Der på min skjerm. Takk for meg. Det var hyggelig å være her.